Fytti helvete. Det her går ikke. Velkommen tilbake til en ny video. Den videoen her, det blir jo en helgevlogg som du allerede har lest i titel. Vi begynner dagen rolig i 6,5 minus med å skrulle et eksos. Eller vi har et eksosfeste bak på venstre side, og den mangler vi en liten tapper. Så den har en tendens til å hoppe av gummifeste der. Og det er så uvant når jeg kjører transiten hele veka. Så setter jeg meg i Audien, og så har jeg plutselig bremset igjen. Det er skikkelig uvant å kjøre bilen første timen. Men nå er målet egentlig, så det så er bilen mildt sagt jævlig skitten. Så vi er nødt til å få vaske den, men her er det 7,5 minus. Så litt usikker på hva vi skal gjøre. Alternativet er jo å ta en skikkelig maskinvask med børste og fullpakke. Men jeg vet ikke helt, jeg tenkte om jeg kunne sjekke ut maskinvasken oppe på nye YX'en. Den er i hvert fall ny, så den bør være noenlunde grei. Og så blir det ut og se om det er noe liv, egentlig. Så tenker vi å svinge innom YX'en her, og så ser vi hvordan den vaskehallen ser ut. Har jo en tendens til, mange vaskehaller har jo de her oppbygde i midten. Og da kan ikke vi kjøre inn. Jeg prøvde på den gamle YX'en. Da tok jeg alt som var. Alle plater som var under bilen. Jeg har nettopp vasket bilen i vaskehallen. Og den ser ikke ut. Det er helt forferdelig. Og i vaskehallen. Så klarte vaskemaskinen å ta shadowline på hele ruta. Og hele jævla dekselet med tonne av bilen. Så vi får bare se om det blir vaske i dag. Jeg har ikke lyst til å spyle den, for da er det bare lag med is på bilen etterpå. Det er ikke så gøy. Jeg liker når folk på bensinstasjonen helse. Hyggelig. Helvete. Stopper jeg her. Jeg tror du kan se litt gjennom vinduene. Jeg er nødt til å få hvordan har vært denne pipingen. Nei, men greit. Den ser jo ok ut. Jeg tenker vi får bare stole på vaskehallen, at den gir jobben sin. Og så satser vi på at vi ikke får for mye gripe. Jeg kjenner at jeg trenger å regne bil i kveld. Hva skal vi si? Ja, alltid, jeg pleier stort sett en gang i vek, og så har jeg en sånn dag der jeg eller, jeg pleier å vaske bilen oftere da, men en dag der jeg vasker bilen og fyller drivstoff og sånne ting. Og da har jeg sånne her egne regler da. Så jeg fyller alltid drivstoff før jeg fyller på bilen. What? Jeg fyller alltid drivstoff før jeg vasker bilen, hvis det skulle komme lekkasjer og sånn. Og så er det bare noe med denne følelsen å ha ny vasket bil, full tank, bare alt på stell liksom. Nå går og fyller. Jeg er bare menneskelig, Jørgen, dessverre. Det får bare bli en liten maskinvask i dag, og så får det bli en polering i morgen, tenker jeg. Neida, men jeg må i hvert fall ta en god polering til sommeren. Dette liker jeg ikke. Det er jævlig hvor langt frem jeg skal gå.
Det blir i hvert fall regn da, men vi har jo et lite problem. Og det er tanklokket. Jeg får ikke det opp. Det var ikke, altså du skal jo egentlig bare presse deg inn. Men det går ikke opp. Prøvde å gi henne et par kraftige kakk, men det hjelper ikke. Og jeg har lite diesel. Så vet jeg ikke hva vi skal gjøre. Får bare prøve å kjøre litt og håpe det rister løs, eller at det er noe is inn i det, eller et eller annet sier at det ikke går. Men får bare prøve å kjøre litt og se om det hjelper i tunnelen litt sånn. Vi har et seriøst problem. Men 90 km igjen, og da kjører jeg opp hvis jeg har en i Sport Plus, og kjører meg opp på 20 minutter. Og vi får ikke opp tanklokket. Jeg håper at den er pinn, for du har en tjukk pinn, og så har du en tynn pinn. Ja, så går det gjennom. Og den tynne pinnen, den presser du inn og ut, og så er det en magnetbane eller et eller annet, så helt tanklokket da. Jeg tror den er fryst, jeg håper i hvert fall da. Så nå prøvde vi å kjøre gjennom litt tunneller, det hjelper ikke. Så har vi jo nett vasket hele bilen, det hjelper i hvert fall ikke. Så vi er litt fukt nå egentlig. Men jeg har en kamerat i Arna, så han skal komme ned med et par liter med lunkent vatten til meg. Og så må han bare prøve å helle det ned i. Håper det funker, for nå må vi få fylt på denne bilen. Og så kommer vi videre for kveld etter det igjen. Det er det så jævlig. Ja. Så chans. Jeg har prøvd, jeg har nøkket til det. Jeg har det samme på min, skjønner du. Hva har du gjort da, eller hva gjorde du? Litt skående. Så gikk det still. Ja, alternativet er jo å rive av hele driten. Da prøver vi på nytt. Nå fikk vi heldigvis opp tanklokket. Nå er egentlig bare resten som jeg står. Jeg håper vi får det igjen nå. Det er jo umulig å vite. Et øyeblikk, ikke fjernkortet. Det er så jævlig kaldt ute. Hva ligger den på i pris? Og så jævlig dyrt. Double cheese plain med bacon. Hva da? Ja. Jeg tar det neste. Fytti helvete.
Det här går ju så. Hvor mye vi står i uttrykket nå? Halvete! Åh, jeg er så lei den dagen her. Hvis du lurte, så har jeg en jævlig dårlig dag. Knakket bord på jobb til 2500, mistet slegga i kjøden, holdt på å dette på kjøden selv. Ja, det har bare vært en skikkelig sånn drittdag. Bare håper dette går fint. Hallo! Er det ingen som brøyter her? Er det ingen som brøyter her? Er det ingen som brøyter her? Hva mener du? Liksom, ingen som... Jeg vet ikke hva jeg mener. Det var det jeg ikke kan adresse til det. Ah, nei? Ok. Men hva mener du? Hva forklarer du på? Om det er ingen som brøyter veien, det var så masse is. Ja, de fikser det, vet ikke. Ja, ok. Det er greit. Nei, det trenger jeg ikke. Ha en fin dag. God morgen, og velkommen tilbake til en ny dag. Alt for fint vær i dag. Så i dag så tenkte jeg at vi skulle hive oss rundt, og så tar vi oss en tur til Hardangervidda. Sorry hvis jeg ser trøtt ut i trynet, men det er jeg. Nå baller bilen for å gå og varme litt, varme seg litt, og få olje til å sirkulere og litt sånn før vi begynner å kjøre. Og så er det egentlig bare til å hive seg. Det er så nydelig vær at det er jo helt skummelt. Da har vi fått i oss litt mat, og vi har kommet oss forbi Dale. I turen her, det blir litt sånn hundeopplæring, tankerensing, og ja, det blir bare en sånn god tur. Du vet hva jeg snakker om. Men det er jo ingen annen perfekt dag å reise på nå, da. Det er sol, det snur fint rundt seg, det er tørr asfalt. Har en hund som ikke er så veldig glad i å kjøre bil. Så vi prøver å lære han litt opp og gjøre han litt mer vant. Han kjører jo rett og slett for lite bil. Men han er veldig flink, sant?
Ja. Håper det like landskap og sånn, for da, at når vi kjører de veiene, det helt ærlig, forbannet kjedelige veier. Men det så jævlig nydelig å se på fjellene og se på omgivelsene når du kjører rundt Bergen, Voss og videre. Og det jo derfor vi tar hele turen nå, det egentlig bare for å klarne hodet og få kommet seg vekk og tatt seg en god tur. Og så det jo også bare for å få se på den fantastiske naturen. Og hele grunnen til at vi reiste nå, det jo for der broderen, han kjører jo langtransport, og han jo ved video flere ganger I VK. Og han ringte til meg og sa at, vet du hva, du må bare ta deg en tur over Hardanger video. Det så nydelig her nå at, ja, så vi fant ut at, hvorfor ikke vi tar oss en liten tur? Jeg lurte på om jeg skulle få med meg en god del av deko og lage et lite arrangement, men det sketchy nå I koronatiden, og jeg vil ikke stå til ansvar for noe utbrudd eller noe, ja, være på safe side. Så vi tar denne turen igjen. Men jeg håper I hvert fall at jeg liker naturomgivelser, for da så å si hele klippet I dag, da vil nok handle om det. Men når det kapitlet her over I denne videoen her, så kommer jeg hjem. Og hjemme så står det en overraskelse. Jeg håper I hvert fall at den på vei nå, og står klar når jeg kommer hjem. Så det blir gøy. Først og fremst på vei opp på Hardangervidda. Det så nydelige veier å kjøre, og det svingeta og kroketa og 80-soner, og sånn som nå tørre asfalt, solen skinner oppe på toppen her. Ja, det rett og slett helt magisk. Men det var en ting jeg ville snakke med dere om, og det rett og slett sånn som I går kveld, så var vi ute og kjørte. Kjempegøy. Og da det mange av dere, for eksempel I Arne eller på lagunen, sånn, som blinker og har lyst til å få meg bort og sånne ting. Og det utrolig kjekt, og jeg setter så sjukt pris på det. Men jeg en ganske klein og flau person, og jeg tør ikke bare kjøre bort en random bil som ikke jeg vet hvem og ruller ned vinduet og preker med dere. Så for min del så det mye bedre å bare blink på meg og kjøre bort til meg, så skal jeg prate med deg og være hyggelig og vennlig her på seg. Men jeg sliter litt med det der, og liksom bare tørre å kjøre bort, for jeg, hvis jeg ikke kjenner bilen, så vet jeg ikke hvem det sant? Og da blir jeg litt sånn flau. Rett og slett. Man skulle jo kanskje ikke tro det, men sånn det. Så det virkelig ikke meningen å være overlegen eller få dere til å tro at jeg noe bedre enn noen andre eller noe, for det jeg ikke en plass. Men det bare at jeg synes det skummelt når jeg ikke vet hvem det da, på en måte. Så det må gjerne bare kjøre bort og skrik til meg, så skal jeg heller svare. For jeg, ja, det skummelt, og det bare sånn det. Jeg har alltid vært redd for sånne ting. Høyre, fin lyd, bare kjøre på tørre veier. Nå har det gått. Dette her deilig. Hun og roer seg bak. Livet fint. Smiler nå. Greit, husk å kjøre fint når du kjører på sånne plasser. For da om det tørre asfalt nå, så det for seg glatt. Så ikke ta helt av. Jæklig kaldt, men jæklig fint. Se på den her fine beautyen her da. Med snø på nesen. Så. Du vet jo, I Norge når du kjører langt faen I valt opp på fjellet. Og så det en høy med Tesla-ladere. Det helt sjukt med Tesla her. Bare se der.
my soul. You've heard it all before. Honest, but I know. Left these years ago. I was young and I'm old. Still care for the void. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done. Och det är så negativt så fallt med i varje fall den sträckningen, så de har kjempegod sikt bak, kjempegod sikt framme, så det är helt supert att köra förbi. Och så prövar man att få tatt ett par bilder här. Det är så idyllisk, men det är så jävligt kallt dog. Man får bara prova att få tatt några kule bilder. Och så blir det egentligen bara att köra helt på Hisio, följa vägen och så snur man där och så är det hem igen. Där är ju knall. Knall när du stoppar mitt på vidden. Och tänker att nu blir folk förbanna på dig. Och så kör folk förbi och hälsar och tummar upp. Och så var det ett par med våra norska... Det blir en fin mått att se det på. Turister. Norska turister. Så stoppar och spörde om det gick bra. Det är otroligt hyggligt. Det är den jobben så de... Åh, de är... Kaj har ju inte hjälp av detta. Da har jeg så sinnssykt lyst til å prøve. Men jeg tror hvis jeg prøver så blir jeg bitter på silen. Da har jeg stått på ski med fallskjerm bak seg. Bare flyr du bort til nå. Det kommer sikkert bort der som jeg kan filme det etterpå. For du ser det bare så vidt bak i toppen nå. Da er det de som stopper og spør om det gikk fint. Nei, det er utrolig gøy. Og det er liksom målet mitt med hele kanalen. Og generelt med alt dette. Det er jo liksom å... Få bli kjent med folk og liksom komme seg ut og snakke med alle og være hyggelig. Og da møter du random folk på vidde og sånn som etter der, og det, jeg synes det er dritgøy. Det gjør liksom dagen. Men hold sikkert hvor kaldt det er. Nå er 16 minus. Men det er ikke sånn som hjemme, for det er mye tørrere luft her, så du føler den på en helt annen måte. 16 minus her, det er like 8 minus hjemme og sånt. Men nå begynner man å komme oss opp til snø og humpete veier og... fine omgivelser. Det er så her hvor fint det er da. Det er jo helt fantastisk. Så vi kjører, hvor langt tar vi igjen nå da? I forhold til min GPS. Nå skal vi være fremme klokken 3, det er jo 25 minutter til. Vi kjører i hvert fall bort der. Ja, nå ser du kanskje de som... Hijiker eller hva faen det heter. Jeg er med på tur, så jeg er med på tur. Vi må nett ut og se på dem. Så jeg er litt over øynene. Ja, det der er dritkult. Og drømmen da må jo være å få gjort det der i løpet av neste år eller noe. Frem til nå så har han klart seg ganske bra, faktisk. Så nå er jeg med nettkjørt forbi Haugastøl. Og så parkerer vi fint her på Oleby.
tar oss en liten tur på fjellet. Det natt fint. Og hunden får lufta seg skikkelig og gå på do. Og det utrolig fint her da. Det kjennes ut, her 17,5 minus, men her mye mildere her enn hva det var på 12,5 minus når vi stoppet i sted. Vi bare håper hunden går på do før han får frostskade i beina. I hope one day, somehow, always we'll meet again. Cause I've been wondering why we still play as we were friends. I hope somehow, always we'll meet again. It's time to care, we should just share love one day. Solnedgangen begynner å nærme seg, så det blir sikkert noen fine videoklipper der når vi kjører nedover, håper jeg. Men nå er det i hvert fall fantastisk fint å kjøre opp. Kameraet er tomt for strøm, så vi hiver på lading, så vi får litt småklipp. Og så håper jeg at jeg også satt pris på å være med en tur opp på Hardangervidda, for den var jo helt nydelig. Jeg har ikke noe mer å si. Har du? Nei. Peace out, motherfucker. Vi kommer oss hjem. Heil og trygg. Hver dag jeg kjører denne bilen, så blir jeg imponert over hva han klarer og hvor god han faktisk er. Da har vi flyttet... Da har vi hatt et fullt halloi her. Carporten, der står en ny bil, rett for meg nå, står og ser på den. Dette blir både spennende og interessant og gøy. Forhåpentligvis lærerikt også. Vi har styrt med å få den hengeren, for den var såpass lav at kanalen hang seg fast i hengeren, så vi måtte jekke den opp frem med og klosse under. Og men jeg tar opp med å bare dra ned med Ødian. Har du lyst til å se den bilen, så blir den vist på kanalen når vi bikker 1000 abonnenter. Så husk å hjelpe meg og vokse, så får vi bilen på kanalen fortest mulig. Det er ganske mye å gjøre med den, eller vi har ganske mye planer med den. Så det blir dritgøy. Nå er det jo bare lørdagskveld, men vi avslutter vloggen nå, for vi skal lage en ganske hissig vlogg i morgen med to superkjente personer. De har begge to hatt noe med kanalen å gjøre før. Så i samarbeid med de så skal vi lage en liten utfordring nå, eller en challenge. Så det blir dritgøy. Men ja, ny bil i parken, det blir spennende. Så følg med og hjelp meg til 1000 abo, så får du se hva bilen er.